Det er en glede å ønske deg velkommen til en ny sending. I dag så gleder jeg meg skikkelig til å vise deg en ordentlig godbit fra norsk militærhistorie. Jeg er på Høytorp Fort i Mysen, og det er altså Norges største innlandsfort. Her er det veldig, veldig mye å ta tak i. Tårnkanoner, tunneler, løpeganger, forsvarsverk, masse, masse spennende. Og jeg har også en liten godbit som er knyttet opp mot general Otto Ruge. Jeg vil minne deg om en gang, hvis du ikke har gjort det, husk å trykke på abonner-knappen, så følger du med neste gang jeg legger opp nytt militærhistorisk stoff her på kanalen. Da tar vi runden på Høytorp Fort. Noe av det jeg liker med å snuse rundt på disse militærhistoriske stoffene er jo å være der hvor historien var. Og jeg har jo en del bilder fra 2. verdenskrig blant annet. Bilder av tyske soldater som var altså på norske forsvarsverk. Noen av bildene jeg har er tatt akkurat her på Høytorp. Og jeg har et bilde som er tatt rett foran det huset som står her. Og jeg tenkte jeg skulle kikke litt på det. Det er jo helt sånn surrealistisk å stå her og tenke at akkurat her hvor jeg står nå, så var det altså masse tyske offiserer som sto her foran den trappa der. Akkurat her hvor jeg er. Sånn at liksom historien kommer jo veldig nær da, når man er på sånne plasser. Høytorp Fort er jo laget altså først og fremst for å forsvare Norge mot Sverige. Laget for over 100 år siden. Men altså under 2. verdenskrig så ble Høytorp Fort da tatt av tyskerne. Det var jo kamper ved Fossum bru, og det var jo masse dramatikk knyttet rundt det da. Men jeg har også noen bilder av noen tyske soldater som står akkurat her hvor jeg er nå. Her sto det jo da en port tidligere, og der ser vi det lille, jeg vet ikke om det er en vaktbu eller hva det er for noen, det er i hvert fall et lite bygg som er der. Og her sto det altså en port, og der finnes altså noen bilder med tyske soldater som står akkurat her hvor jeg er nå. Her borte så står det også en informasjonsplakat. Jeg tenkte jeg skulle kikke litt på den informasjonsplakaten og snuse og se om det var noe spennende å lese der. Hovedanlegget er sprengt inn i fjellet med blant annet mannskapsrom, kjøkken, magasiner og kommandosentraler. Tilsammen er det 1100 meter med tunneller og underjordiske ganger i området. Høytorp Fort var operativt frem til krigsutbruddet. Den 13. og 14. april 1940 var fortet i kamp med tyske enheter i ett døgn. En norsk soldat og et titall tyskere ble drept i kampene. Etter krigen ble området brukt til øvningssenter, deretter hovedkvarter for transportregimentet, frem til 1994. Anlegget ble fredet i 2001 og overdratt til Eidsberg kommune i 2003. En inngang går rett inn dit til Reduitten, som er altså et stort, gigantisk forsvarsverk, som jeg skal ta en liten titt på etterpå. Det går også en liten tunnel ned dit, og det går også an å gå langs der for å se litt på nærforsvaret som er her. Og jeg starter med å se på nærforsvaret. Det er jo altså bare så fantastisk herlig å gå tur her, altså. Så det her er jo en kjempetur, selv om man ikke har altså lidenskapelig interesse for militærhistorie, så er det vel verdt en tur hit. Bare se på dette her, sola skinner og masse kulturminner som er her, og det er bare så herlig å komme seg ut, altså, og få frisk luft og nyte naturen. Det går altså en lang sånn løpegang, lang sele bortover der, og det blir jo da som et langt geværgalleri. Og så ligger det sånne små utstikkere som ligner litt på en sånn gamle kurtiner som var altså ved gamle borger.
hvor man da kunne ligge inne der og så forsvare. Og bak det hele så er det altså en stor, dyp vollgrav, og bak her ligger altså reduitten som ligger da på baksiden med tårnkanonene sine på toppen. Og inni i reduitten så er det altså et kjempestort fjellanlegg som jeg skal få snuse litt på etterpå da. Her er enda et sånt lite nærforsvarsrom. Bare kommer meg inn her, og da ser man det at man har jo da upåklagelig god utsikt, samtidig som man da ligger veldig beskyttet selv når man er her inne. Her var det et lite rom ned, gitt. Oi. Det er jo veldig fascinerende å se hvordan nærforsvaret bare er hogd sånn bortover. Brystvern som er satt opp med masse stein rundt hele her. Og så er det jo en panoramautsikt utover. Jeg tror faktisk det at det er mulig å se til Sverige herfra, altså. Det er noen vindmøller som er langt der borte. Kanskje de vindmøllene står i Sverige, for alt jeg vet. Må gjerne rette meg hvis jeg tok feil der, men man ser i hvert fall veldig, veldig langt her. Fullt av gammel piggtråd som er bortover hele her, altså. Den piggtråden kan være kjempegammel. For alt jeg vet så kan den altså være 100 år gammel. Men den holder fortsatt stand. Det er ikke akkurat så veldig lett å krype forbi den piggtråden her, for å si det på den måten. Her på Høytorp er det også en liten kafé. Det ser ut at den er åpen akkurat nå. Så da tror jeg skal gå inn, og så får jeg meg en liten matbit. Da har jeg altså bestilt en svele med rømme og syltetøy, og det bare gleder jeg meg til. Helt supert! Åh, dette her blir godt, altså. Helt supert, takk skal du ha. Ha det bra. Da blir det altså svele med rømme og syltetøy på. Bare sjekk det her, da. Helt sånn nystekt. Er du her på Høytorp, så må man få seg en svele. Det er helt sikkert. Her har jo liksom tiden stått stille. Altså bare se på det flotte bygget her. Helt sånn urørt da, i hvert fall sånn som jeg opplever det. Sånn fra 1915, ikke sant? Og se på de andre husene som står her. Flotte, gamle, militære bygg. Veldig, veldig imponerende. I det bygget rett foran meg her, her er det altså et artillerimuseum. Og det skal jeg få lov til å ta en titt på også etterpå, så en liten godbit som kommer litt senere. Men når man da går tvers over, og så kan man da gå rett inn i en tunnel som ligger her. Og den tunnelen, den er helt åpen. Så hvis du er her på Høytorp, så er det bare å spasere rett inn, ta med lommelykt. Da er det bare å skru på løkta og hive seg rundt og se hva man kan finne her inne. Det her er jo bare helt vilt, altså. Det er jo bare så spennende å gå og snuse inn i gamle tunneller som er altså fra 1915. Det er altså over 100 år gammelt. Det er jo helt sykt at dette her bare går an, og altså, dette kan hvem som helst oppleve da, bare ved å ta turen hit til Høytorp. Tunnelen er jo bare kjempelang, altså. Og så går den bare innover i fjellet her, og så er det flere ganger som er her da. Blant annet så er det en trapp som går opp her, hvis man ser opp der. Der går en trapp, og så går det en trapp til som går bort der. Og så går det altså en tunnel som går videre oppover der da. Jeg tror jeg bare prøver å gå ut her, og så ser jeg litt sånn hvor jeg kommer igjen. Det her er jo en veldig, veldig lang tunnel som går oppover. Og så går det flere sånne trapper da, som går opp fra tunnelen. Og jeg antar det at de trappene går opp til forsvarsstillinger da, som ligger på et nytt platå, som ligger da på andre siden av reduitten. Ja, da er jeg ved enden av tunnelen, og tar bare turen rett ut her. Da er jeg altså på en høyde. Og på den høyden her så tror jeg også det sto kanoner i sin tid, men jeg tror ikke det er noen kanoner her lenger da.
Da ser jeg det at her står det også et nytt informasjonsskilt. Vil bare berømme altså den der foreningen her på Høytorp for å sette opp masse informasjonsskilt. Det jo til stor glede. Og det står at her var det 4 sirkulære standplasser for fast pivot for fastmontering av 8,4 cm M1887 feltkanoner. Så det var altså 4 standplasser for feltkanoner her oppe. Da tror jeg skal ta turen videre, og så skal jeg kikke litt her oppe. Det er jo bare så deilig å stå her og se utover dette flotte anlegget som her på Høytorp. Man mister jo helt pusten bare å se på utsikten og deilig vær her og sola skinner og helt fantastisk altså for en tur. Hei, hei. Velkommen til Reduiten på Høytorp Fort. Det er Høytorp Forts siste skanse. Da har jeg blitt godt mottatt av Jostein Flåøyen. Han leder for foreningen for Høytorp Fort. Han besitter en helt unik kompetanse på fortet og skal vise meg rundt i det gigantiske anlegget som inne i Reduiten. Det jo bare en helt fantastisk følelse å gå gjennom disse gamle gangene. Da går vi opp til 7,5 cm. Ja. Ja, for nå, Jostein, nå vi oppe i en av kanontårna her på Høytorp. Ja, nå vi oppe i en 7,5 cm Cokeril tårnkanon. Ja, den ble flyttet under 2. verdenskrig av tyskerne, gjorde den ikke det? Jo, ja. Den ble flyttet til Storøya kystfort nord på Karmøy. Men det finns kanoner her på Høytorp som operative, eller? Ja, 12 cm er det. Ja. Men disse 7,5 cm var det ikke noe tegninger eller noe igjen av. Da skal vi opp til neste kanon. Da står jeg altså der hvor kanonkommandøren til 12 cm kanonen her på Høytorp, hvor han står. Og bare for å vise dere litt, hvis du ser her, så sveiver jeg nå altså kanonløpet som veier 2800 kilo, lett som ingenting. Dette her altså old school teknologi som fortsatt fungerer. Her inne sto altså kommandøren og ga ild, og han har et lite kikkehøl rett ut der. Helt utrolig, og at dette her fortsatt eksisterer, og at man kan gå opp og oppleve dette da. Det jo dette her altså den mest komplette tårnkanonen av dette slaget som finns i Norge. Et skikkelig historisk klenodium. Nå står vi på museet her på Høytorp, og hva vi har foran oss her, Jostein? Ja, det jo det. Det 1940-monter vi har nå. Ja. Hvor du har en tysk major og en tysk menig soldat på venstre siden, da. I de typiske klærne de hadde under felttoget i Østfold. Ja. Og på bånden av montret der så ligger det også litt granatsplinter og rester etter treffningene på Høytorp Fort, faktisk. Her henger det litt galla-uniformer, ser det ut som. Norske uniformer, flere norske uniformer. Rundt her nede på siden, her det en del jordfunn, altså forskjellige ting som det funnet her på Høytorp. Og her ser man jo det at det for eksempel sånn som det porselene her, med en gammel norsk løve, det jo ordentlig historie.
Da har jeg vært og kikket på Reduiten, og jeg har sett på det museet som er her. Det som er veldig kjekt når man har med en kar som har stort nøkkelknipe, det er jo det at man får se alle godsakene som er her. Og nå skal jeg ta en titt inn her, og her er altså et hus fullt av kanoner. Dette er jo sånn ordentlig guttedrøm da, å gå her og snuse. Og det, jeg synes det bare er så utrolig kult. Her står altså luftvernskanon, som er da relativt ny teknologi. Der borte så står altså en kanon fra 1870-tallet da, som er en munnladerkanon. Og der nede, der står et tårn til en tanks. Det er jo bare liksom et hus proppfull av kanoner. Ja, ikke for å snakke om gulasjkanon. Ja. Ja, helt utrolig altså. For her snakker vi hest og kjære. Her er det hest og kjære, ja. Hest og kjære. Ja, det er veldig, veldig spennende. Dette er sånn skikkelig man cave altså. Da har jeg kommet fram til en veldig spesiell del av akkurat denne turen. Her så står det et skilt hvor det står altså kommandantbolig. Den boligen ligger der borte, og det er altså ikke et hvilket som helst hus. Kommandantboligen her på Høytorp Fort, det var æresboligen til general Otto Ruge. I mine øyne så var altså Otto Ruge en skikkelig krigshelt. Og når jeg går bortover denne veien til huset hans, så kjenner jeg det at det liksom bare følelsene strømmer på her. Altså. Det er en sånn blanding av ærefrykt og kanskje også litt sånn tristhet. For historien rundt Otto Ruge, den er jo ikke bare helt sånn fullt av solskinn. Det var en dramatisk historie, og han kjempet med nebb og klør for Norge og fedreland og kong og folk. Satt i tysk fangenskap. Etter krigen så ble han forsvarssjef og tok da bolig her på Høytorp Fort. Bodde akkurat i dette huset her. Ruge ble en sentral norsk militær personlighet under felttoget i 1940. Han tok tak i situasjonene og sendte ut yngre offiserer med vide fullmakter og direktiver om taktikk og strategi til de forskjellige avdelingene. Om nødvendig skulle lite kampvillige offiserer fjernes. Ruge fikk også gjennomført endringer i den militære toppledelsen. Da skal jeg ta en titt på kommandantboligen, altså hjemmet til Otto Ruge. God dag. Heisan. Velkommen til General Ruges æresbolig. Takk for det. Vær så god. Stig på. Takk for det. Nå er jeg altså inne i stua til Otto Ruge. Ja, dette er General Ruges private skrivebord. Og det har Rugevillans venner fått av familien Ruge. Det som ligger her, det er general Ruges dokumentmappe og blekkhus som han hadde på kontorpulten sin her i villaen mens han bodde her. Går det an å få lov til å holde i den dokumentmappa? Vær så god. Det må jeg bare si at det å holde i den dokumentmappa, så man vet at en så stor militær personlighet har eid, det er veldig spesielt. Da går vi videre inn på kjøkkenet til Otto Ruge, og her, Hans Petter, her er det også noe som er veldig spesielt. Ja, dette er litt spesielt. Det er en personlig hilsen fra Ruge til Eidsbergs ordfører. Da den her er datert i 1954, det er til Johan Volden, en legendarisk ordfører i Eidsberg kommune, daværende Eidsberg kommune, som var ordfører fra 1951 til 1979.
Det rommet her, Hans Petter, dette ikke et hvilket som helst rom. Nei, dette gamle kontoret til general Ruge, når han bodde her i bygningen. Ja, og her har dere tenkt å... Dere har litt planer her, har dere ikke det? Det har vi. Dette jo et samarbeid mellom Eidsberg Historielag og Rugevillands venner, og de ønsker jo å sette det rommet her tilbake slik det var når Ruge bodde i Villand. Det jo veldig, veldig rart å være her. Tenker det at akkurat her så satt kanskje Otto Ruge, og han kikket utover altså denne flotte utsikten utover Mysen her. Han har jo vært nødt til å vært her på denne deilige terrassen. Her på terrassen til Otto Ruge så avslutter vi for denne gang, dere. Hvis du liker filmen, så trykk på liker-knappen. Del gjerne, kommenter gjerne. Det alltid hyggelig med tilbakemeldingen, dere. Om ikke annet, husk hvertfall å trykk på abonner, sånn at du får fulgt med neste gang jeg legger opp nytt stoff her på kanalen. Da sier vi takk for nå, dere, og på gjensyn.